Dette er den nye modellen til Mustache. Game. Dette er da Game 4. Game kommer i flere modeller, hvor det er bare utstyr som er forskjell, men rammen vil være den samme. Game 4 er satt opp med den nye Magic Grip Control bakdemperen til Mustache, som er kjent for å gi veldig godt bakkegrep til bakhjulet, som gjør at det er en utrolig behagelig og lettsyklet stisykkel. Denne er kompromissløs. Dette er for deg som vil dundre nedover, så vel som hadde like gøy på vei oppover igjen. Game 4 er totalt redesignet fra fjorårets Race. Det vil si at den har fått den nye CX-motoren til Bosch, som er 45% mindre, 28% lettere, og har ikke noe reduksjonsgir. Det vil si at det er 1-1-rate mellom pedal og drev. Noe som gjør at den er mer lettrådd. Den er satt opp med 12-delt drivverk fra SRAM, en fantastisk dempegaffel fra RockShox. Den har også Mustache sin nye integrerte setepinne, som er heve- og senkbar. Den er også satt opp med det nye 625 watts batteriet til Bosch. Det vil si at du kan komme deg opp imot en 6 mil på en stitur. Når det er sagt, så skal du jobbe litt for å klare det, men du kan komme så langt. Den er satt opp med 29 tommer kontra 27,5 som i fjor. Det er for å øke bakkekontakten ytterligere og gjøre at sykkelen skal kunne spise terrenget bedre. Et bredt og godt styre får økt kontroll. Den har 4 stemplede kalipere for økt bremsekraft. Dette er en helt rå stisykkel. Kom innom en av våre Evo-butikker i dag for å få testen og få kjent hvor rå denne sykkelen faktisk er.